Førstemoen, vi har hatt en fantastisk uke her. Over 2000 deltakere og et fantastisk strålende vær som vi kommer til å minnes i mange år. Stemningen var uforklagelig, hvor de danset med Adromor og... Ja, rett og slett er kjempeklart. Byting er best live, bare så dere kan vite det. Vi vet litt hva vi kommer til, men det gikk aldri helt. Og for å si det sånn, så ble det ikke spurtatt. Jeg elsker det der landstemmet på bygningen, ass. Det noe jeg gleder meg til gjennom hele året. Du, det var jævla gøy, ass. Altså, hvis ikke vi blir bedt på å spille på neste år, så blir jeg fornærmet. Evil on your mind, trouble. For en uke. 5 dager, tevlinger, konserter og over 2000 deltakere. Det har vært helt fantastisk vær. Vi har koset oss gløgg i hjel her på Gjerstadmoen. Vi er veldig stolte av å kunne invitere hele landets bygdommer nettopp hit til Oppland. Vi er glad i Røk. Ja, vi elsker Gjerstadmoen. Vi vil gjerne også få takke våre samarbeidspartnere. Dere vet hvem dere er. Dere har gjort dette mulig. Vi vil også takke dugnadsfolk, frivillige, foreldre, bestforeldre og hele sulamitten. Oss er stolte til at Døkk har fått det landstevnet. Erik Blakstad-Hove for landstevnet. Dropping the mic to Østfold.